Bare tanken på deg. Av Rosie Allison. England, 1939. Hitler forbereder invasjonen av Polen, og England er på randen av krig. Tusenvis av barn evakueres fra London og de forventede bombeangrepene. 8 år gamle Anna Sand ender opp i Thomas og Elisabeth Astons hjem for evakuerte barn, hvor hun snart blir dratt inn i ekteparets stormfulle forhold, en kjærlighetshistorie som får uante konsekvenser. For å lese mer om boken, klikk linken under.